men språket som dominerer det offentlige og i skoleverket. Og hele tankegangen og begrepsapparatet tilhører den målstyringsideologien, den diskursen, som får et problem i møte med kunst. Er det lett å si hva som er målet med et dikt, for eksempel? Nei, det er ikke det. Det vet ikke norsklærere, fordi at du må tolke. Når det gjelder estetiske uttrykk innenfor alle kunstformer, er jo målet å lage best mulig kunst. Det bør være det primære målet. Så høyest mulig kvalitet. Virkemiddel er språket, for å generalisere og polemisere, er jo ofte at det blir litt sånn budskapsorientert aktiv prioritering av den kunsten som har klart mål i det beste. Estetikk har vel ikke alltid vært så vellykket når det skal brukes som et virkemiddel til å formidle politiske og religiøse ideer historisk sett. Setter man det på spissen, så kan mål-middel-diskursen favorisere budskapsorientert kunst, i stedet for å skape forståelse for egen art, måten kunsten er i verden på. Og hva betyr det? Kunstens måte er jo å være i verden på. Det er dobbelt. Da snakker jeg kanskje også spesielt om litteratur, men kunst generelt. Kunstverk forholder seg til virkeligheten. Ja, den handler om et eller annet. Men i tillegg så er et kunstverk en verden i seg selv, skapt av en kunstner. Skaperen av et fiktivt univers kan sidestilles med en gud. I det fiktive universet er det forfatteren som har all makt over det som skal skje, og det som skal komme. Så jeg hopper litt, fordi vi har litt dårlig tid. Mål-middel-diskursen er at den ofte ikke åpner for det som er en del av det å være menneske, nemlig skapergleden. Det har vi holdt på med siden tidenes morgen. Det å skape symbolske fiktive universer har eksistert så lenge mennesker har eksistert. Vi skaper fordi vi er mennesker, det er en del av det å være menneske, vesen mennesker. Begrepet virkemiddel kan forkludre en sånn innsikt, det kan dekke et sånn funksjonalistisk kunstsyn. Og funksjonalistiske kunstsyn, at det har en sånn klart mål, er at det kan lukke for sånne kroppslige og erfaringsnære og intuitive måter å oppleve verden på, som på kunst appellerer mer enn til intellektet. Det må vi alle være enige om. Det har sikkert vært noe vits av kunst, da kunne vi ha fakta. Når det kommer til fiktive universer skapt av forfatterguder, hvor alt er teoretisk mulig, så synes jeg i et klasserom man kan begynne å formidle om at denne posisjonen tilhører ikke de få utvalgte. Det er et privilegium alle som kan lese og skrive, kan skape sine egne fiktive universer. Å formidle denne elementære innsikten av forfattergudposisjonen er tilgjengelig for enhver, og gjør at denne avstanden mellom kunst som noe opphøyd og som ikke har med elevene å gjøre, eller som ikke har noe med en selv å gjøre, forsvinner. Vi kan alle bli forfattere. Og når jeg sier det der til elevene mine, så skvetter de alltid til. Og når jeg til deg sier at i det fiktive universet ikke handler om å gjøre rett eller galt, men at det ikke går an å gjøre noe galt, så opplever jeg at elevene blir ganske skeptiske på meg. Og det synes jeg ikke er så minst rart. Fordi jeg har vært norsklærer selv, så vet jeg at denne virkemiddeltankegangen åpner for at lærerne kan telle bruk av virkemidler, rett og slett. Hvor mange virkemidler er elevene i stand til å identifisere, og bruker du rett eller feil fagbegreper om det? Så det her gir en sånn liksom kvantitativ metode, denne tankegangen, som er ganske fjern for de betraktningene man ellers gjør rundt kunst og estetikk. Jeg drister meg til å påstå at alle kunstnere har som sitt fremste mål å lage best mulig kunst, altså at kvalitet er det primære i en skapelsesprosess.
I skolesammenheng det sørgelig lite rom for å trene seg på å gjøre estetiske vurderinger. For når jeg sier til elevene at ingenting feil, så betyr det ikke at alt rett. Men at kunstnerisk virksomhet og bedømmelse av kunstverk handler om å kunne skille mellom godt og dårlig. Og om å kunne argumentere for at noe holder mål, mens annet faller igjennom. Så spørsmålet da. Hvordan skal man gå frem for å trene opp evnen til å vurdere kvalitet på egne og andres estetiske uttrykk? Så må man jo ha klart for seg hva trengs av byggemateriale eller komposisjonselementer innenfor hver kunstart. Ifølge Paul Simon det da altså 50 ways to live lover på. I det følgende skal jeg snakke litt om skjønnlitteraturens byggestein. Hva som trengs for å skape et litterært univers som gjør det mulig med 50 versjoner av samme tematikk. Byggesteiner, da mener jeg materialet som utgjør grunnstoffet i en fiktiv verden. Og det jo ikke så veldig mange av dem heller. Det faktisk oppsummeres i én setning. Jakob Lothe definerer det som noe må skje med noen et sted. Det inneholder på en måte alle grunnelementene. Ja, noe må skje, en handling eller forløp nødt til å finne sted. Med noen, et fiktivt univers nødt til å ha karakterer eller personer for å kunne finne sted. Et sted, den romlige dimensjon nødvendig. Det liksom de 3 hovedbyggesteinene. Man bruker alle for hver tid. Med andre ord faktisk noe må skje med noen et sted en definisjon som alle norsklærere forholder seg til som den største selvfølge. Det her jo velkjente elementer å analysere. Men da hovedsakelig i tolkningsøyemed av min tolkning. Det juryklassene i Ungdommens kritikerpris får trent seg på, hvor godt eller dårlig en klart å bruke de her byggesteinene, som bøkenes estetiske og litterære kvaliteter. På litteraturens del så det et fjerde element som nødt til å ta med i betraktning. Noe må skje med noe et sted, definere et fiktivt univers med et narrativ struktur. Det fjerde elementet skiller et filmunivers fra et romanunivers, og det jo da selve materialet kunstneren har til rådighet, det da språket. Det der med bestemt språkets billedskapende evne, som assosiativt og metaforisk per definisjon. Det ikke dobbeltspråk. Det litterære språkets billedskapende kraft langt mer enn et virkemiddel. En forutsetning for at litteratur kan finne sted. Går vi tilbake til de 50 ways to live your lover, så det språket som skaper variasjon i måten man kan forlate kjæresten på. Paul Simon han har forstått noe vesentlig ved alle kunstneriske uttrykk, nemlig at det måten byggesteinene bygges på som interessant. Og at de 50 ulike måtene selvstendige kunstneriske uttrykk. En forskjell mellom det å tolke og det å vurdere estetiske kvaliteter i en tekst ligger i at sistnevnte, altså vurderingen, krever kritisk refleksjon og et sett av kriterier. Tolkning, jeg påstår det, jeg vet det, men vi har fått det. Tolkning bygger derimot nærmere på en nøytral analyse, der man i størst grad forstår virkemiddelets betydning i forhold til helhet. Eller målet, da, som vi da kaller det. Altså, tolkning tilstreber man en form for vitenskapelig objektivitet som står i motsetning til den estetiske og subjektive domsavsigelsen. Vurderingen av hvorvidt forfatterens bruk av komposisjonselementer god eller dårlig krever at man gir slipp på ideen om at det finnes en slags mal som svever over kunstverkene, og som all kunst kan måles mot. Betyr det da at jeg mener at alt subjektivt? Ja, at alle kan få lov å mene hva som helst om alle tekster som helst, og at elevene som synes i vei om Don Quixote og Corne Longstone og alt det her? Nei, jeg gjør ikke det. Men det kan brukes i undervisning. Vi kan argumentere. Spør dem. Jeg synes ikke det er dårlig. Hvis vi klarer å argumentere. Men dannelsesaspektet står jo
heldigvis sentralt i norsk skole, og det mener jeg er et mål seg selv, å bli kjent med litteraturhistorie. Hvor mye tid har jeg igjen? Jeg merker det. Jeg henger bak. Ok. Jeg nevnte tidlig at elevene skvatt når jeg sa at ingenting er feil i et fiktivt univers, at alle kan være forfattere. Det er det nemlig flere enn jeg som mener. Blant annet så mener jo læreplanene. Ja. For i norskfaget er det å skrive kreative tekster, det kan du gjøre som en eksamensbesvarelse i videregående. Du kan altså være kunstner. Og ikke bare det, det blir jo gitt en karakter. Det kunstneriske arbeidet deres blir faktisk gjennomgått av en kvalitetsvurdering og kriterier om godt eller dårlig arbeid. Så utdanningssystemet forutsetter at noen er bedre til å fremstille noe skjer med noen et sted. Ja. Og at de har kritisk evne til å vurdere om de bruker byggesteiner på en god eller dårlig måte. Det hender det også holder kurs i kreativ skriving, og min erfaring er at elevene har velutviklet kritisk sans. De kan fint bedømme kvaliteten på egne og andre medelevers tekster. De har med andre ord en intuitiv forståelse og kvalitet, en taus kunnskap som burde verdsett mye mer i skolesammenheng. For å trene opp elevenes forståelse av kunst og litteratur representerer ulike måter å bruke samme byggesteiner på, så pleier jeg å gi dem en skriveøvelse som tar utgangspunkt i verdens minste fortelling, nemlig Katten fanger musa. Da får elevene oppgave å skrive en fortelling som allerede er fortalt. Og da, før de begynner å skrive, så gjør de klar over hvilke variasjonsmuligheter som finnes, og hvilke valg de må ta. Skal de velge å skille bare et utsnitt av handlingen, eller hele forløpet? Skal de fokusere på detaljer? Skal de skille bevegelse? Skal de fortelle fra katten eller musens synsvinkel, eller flue fra veggen, eller tankereferat, eller alvitende fortelle? Romelementer, så jakten inne eller ute, og hva har valg og rom å si for hvordan fortellingen kan fortelle? Det fine med den skriveøvelsen er at den fungerer som en konkretisering av et teoretisk poeng. Nemlig at selv om forfatterelevene forteller den samme historien, så har hver versjon sin egen art. Når jeg sier til elevene, vi kommer til å få like mange versjoner av Katten fanger musa som det er elever i klassen, så tror jeg meg ikke før vi faktisk leser opp. Og til dags dato har ingen fortalt historien på samme måte. Med andre ord, det er minst 50 ways en katt kan fange en mus på, som det er å forlate en kjæreste. Kunsten er å finne den beste måten å uttrykke det på. Takk for meg.